Velkommen! Hvor skal vi nå? Ikke. Forhåpentligvis, om ikke flyet blir kansellert i siste liten. Kommer vi kanskje dit? Da kommer vi faktisk ikke dit, for det er ingen andre flyt. Jeg har fått på meg kompresjonsstrømper. Ja. Og er klar for å fly i 3 timer. Her var jeg og Mali faktisk i 2014 på samling. Det ser helt annerledes ut. Da var vi 11 og 12 år. Ja, 11 og 12 år. Husker du det, Antonio? Da har jeg trent for deg. Det er egentlig ganske greit. Det kunne vært bedre, men samtidig så føler jeg det er greit med en dårlig gjennomkjøring. Før konkurranse kan det bare bli bedre. Da er vi klare for konkurranse. Vi skal nå til havnen, skal spise lunsj, skal vi slappe litt, og så starte oppvarming. Guttene har konkurransepullen etter oss, så kanskje vi kan se på dem en liten tur, om ikke vi skal på shopping. Shopping! Ja. Vi har ikke trykket. Nei, jeg har jo bare stått der. Veldig bra alle sammen. Laget telte ingen fall hvertfall. Jeg kjørte for første gang 2 dobbeltfristende. Så jeg fikk ganske mye trekk på landingen på siste dobbelt, men jeg er veldig fornøyd med at jeg gjorde det. Og skranken, bra hopp, bra bom. Egentlig bra, men jeg gjorde sånn tulle sånn sidesalto. Og så bøyde jeg meg ned, for jeg mistet balansen. Så gikk jeg opp, og så var jeg sånn, tenkte jeg liksom, å nei, gud, liksom, nå har jeg stått. Og så falt jeg ned igjen, så da fikk jeg bare 1 poeng for det der. Neida. Nå tenkte jeg å kommentere øvelsene mine som jeg fant på livestream. So let's go! Første apparat var hopp. Her gjør jeg en Yushchenko helskru. Ganske bra. Tar et ganske langt hopp, men fornøyd. Her ser vi starten på skranken min, fikk ikke med alt. Jeger, den var så langt unna, jeg måtte få så lange armer for å catche den. Pakk fint. Så er det en halvvending her som er lett å få trekk på, men den klarte jeg direkte. Nå er det bare avsprang igjen, så nå handler det om å bare finne farten og stå på den dobberen. Noe som jeg gjør. Nå er det klart på fritsene, nest siste apparat. Mange av dere har spurt om å se hele fritsene, så her har dere det. Jeg klarte ikke å få med musikken til fritsene, men det får gå. Vi starter med en pirouett. Den var ikke godkjent. Videre gjør jeg nå en araber flikkflak dobbelt kruppert. Åh, nesten foten utenfor linja der, det hadde vært trekk. Benveksling. Torsje T. Vet ikke om den var godkjent, det husker jeg ikke om jeg fikk den eller ikke. I fritsen er det også veldig mye trekk man kan få på artisteri, så her handler det om å vise innlevelse, ansiktsuttrykk og elongation i bevegelsene. Salto, araber, flikkflak, helskru. Neste her ser vi en dobbelt pirouett med beina opp. Den var ikke godkjent. Mye jeg ikke fikk godkjent i den fristenøvelsen her. Benveksling med halv direkte split up. Nå merker jeg at tåheten min nesten er på vei av. Og som dere ser nå, så velger jeg å rive den av i en bevegelse. Litt usikker på om det er trekk egentlig. Men jeg hadde ikke noe valg, for nå skulle jeg dobbelt på siste linje for første gang. Og det er tungt. Det ser dere i landingen her nå. Ja. Splitt opp med hel. Og ferdig. I bom var det bare avsprang som ble med på livestreamen, så her ser dere den. Yay! Nå skal vi se på guttene. Senior-guttene, de er i andre stasjon med jentene, konkurrentene våre. Vi ligger på første så langt. Individuelt og lag.
Julie ligger på førsteplass, og jeg ligger på andreplass til nå. Så det blir spennende å se på, eller hva? Veldig spennende. Jeg gleder meg. Ok, Julie redder. Hva? She's a Nordic champion. Vi kom sølv i lag. Ikke langt unna. Jeg fikk bransje, all around, og sølv lag. Så nå er vi slitne. Nå har alle gått her. Alle spiser mat mens vi er trege. Oi, hvor er sekken min? Faen er sekken min? Hvor la den? Jeg fant den. Er vi klare for finaler? Skruvaggen er på. Så konkurranse vi skal ha nå, eller finalen. Det er bare 5 timer, for vi har junior, senior. Det var bare det. Men det er sånn 1 time mellom matteapparat vente. Jeg snakker med kamera. Jeg har mine venner her. Dessverre kan vi være tilbake. Nei, dessverre. Det blir sånn... Monolog. Ja. I dag, din mulighet TV. Etter konkurransen skal vi bade. Og bankett. Ok, da er vi ferdig for i dag. Jakob kapret seg gullmedalje. I ringer. Nordic champion of the rings. Eller som man kaller det. Lord of the rings. Ja. Jeg kom på en god... 4. plass i hopp og skranke med 0-1 på begge. Og 0-1 unna gullmedalje i bom. Jeg falt ikke, men jeg fikk 3. Ja! Nei! Jeg var raskest. Jesus! Hva skjedde? Var du raskere vann din? Jeg gjorde ikke min beste øvelse, men jeg sto. Men jeg fikk egentlig like mye triks hvis jeg hadde fart. Men samme det. I did my job today. Og hopp. Der kunne jeg gjort mye bedre. Første hoppet mitt var kjempebra, egentlig. Eller det var veldig bra. Og så kom andre hoppet mitt, noe jeg gjør en sjokoharepikert, noe jeg gjør bare i konkurranse. Bare fordi jeg ikke trener på det, for jeg er sånn, faen, jeg har 2 hopp. Så hadde jeg fått feil løpefart, så jeg gjør sånn. Jeg skal bare forklare. Hei! Er du fornøyd med hoppet i dag? Ja. Nei, ja, de som... Det gikk jo greit. Det gikk ikke som forventet. Ja. Så jeg kan legge inn en video av den sjokoharen min om noen har det, for den var helt på jævlig. Men resten, bra, fornøyd med nordisk. Kunne gått bedre, kunne gått verre. Kunne gått veldig mye bedre. Og veldig mye verre. Og veldig mye, ja. Nå skal vi på badeland. Yeah! Og så skal vi på bankett i kveld. Nei, det er ikke riktig om dårlig, så. 2022 Women's NCAA National Champion. Jeg bare trykket på den, ja. Nei, det er fint. Vi skal gate om 5 minutter. Hva gjør vi da? Da går SAS-pilotene i streik. Vi er boarding nå. Lover ikke helt godt, eller hva, Jakob? Nei, den er sikkert lyst ut. Det ser lovende ut. Ser lovende ut. Og film fortsatt der. Kom igjen. Jeg kan ha oss på flyet. Ser ut som det går. Ja, vi har det. Da har vi kommet tilbake til Norge, og kommet tilbake til dritvær, som det var i Island nå. Nei, det var ikke så dritvær i Island. Vi har hatt en kjempefin helg, og Norge har gjort det dritbra. Vi har, av nasjonene som var med i Nordisk, så hadde Norge flest medaljer.
obviously. Så nå er det 56 uker til vi på reisefot igjen, og da skal vi til EM i München. Så det blir dritkult, jeg skal selvfølgelig vlogge. Så da ses vi til den gang, hvis ikke jeg kommer med en video for det, da får dere subscribe. Snakkes!